Hei alle sammen, og velkommen til årets aller siste Fugla Ekstra før søndagens hjemmekamp mot HamKam her på Åråsen klokka 17.00. Og da passer det selvfølgelig at vi tar litt ekstra farvel med noen av de som I hvert fall skal slutte å jobbe I LSK. Det jo ikke akkurat som du sa, Jon Knudsen. Vi skal ikke dø. Men du, og Paul André Helland kommer etterpå, slutter I LSK nok en gang. Du har sluttet her for så vidt før også som spiller, men etter mange år som keepertrener så går du da til Norges fotballforbund med hovedansvaret da for kvinnelandslaget, keeperne på kvinnelandslaget, I tillegg til en del annet keeperarbeid også. Hvordan blir det? Nei, det tror jeg blir spennende. Jeg tror det mulig å utvikle det på en veldig god måte. Det mange spennende keepere på den siden, og jeg tror det et stort bilde å kunne fargelegge og være med å påvirke. Så jeg ser frem imot det faktisk. Hvordan blir det å slutte I Lillestrøm da? Det jo det litt annerledes. Det ja, hva skal jeg si? Ordforrådet mitt ikke sånn supersterkt, men det jo merkelig, det rart. Men samtidig så har jeg innfinnet meg at jeg har tatt et valg, og da prøver jeg å stå for det valget. Men det klart det mange personer som du har blitt glad I, og du har satt pris på, og har samarbeid med. Så det jo det som det tøffe når man da tar et sånt valg og velger å gå videre. Ja, for dere har jo hatt et kjempegodt samarbeid I trenerteamet, Petter. Absolutt. Jon har jo vært her ja, hvor lenge blir det nå da? Det blir 4 år, ja. Se deg, tiden går, herregud. Hvordan blir det å ikke kunne jobbe med Jon Knudsen lenger? Det blir selvfølgelig leit. Sånn fotballen, og det er på en måte vårt lodd da, som orker å være I denne bransjen her. Det at folk kommer og går hele veien. Men så må klubben, tenker jeg, se på dette her som en positiv greie, I den forstand at trenere, spillere I klubben her igjen attraktive for større oppgaver. Og vi må jo være så ærlige og si at på næringskjeden så jo vi en økonomisk, en klubb som midt på tabellen, eller si mellom 6 og 10 I elitserien. Og når forbundet kommer på banen, og man kanskje får som Jon en mulighet til å jobbe litt annerledes, litt mer familievennlig, og det å kunne ta vare på seg selv oppe dette her også, så skjønner jeg at det valget vanskelig. Og så vi fortvilet for at Jon ikke med oss, for han har gjort en fantastisk jobb. Han og keeperne har hatt en veldig god kjemi. Jon har bidratt mye inn I trenerteamet, og det som viktig for Geir og meg, det at vi har folk som selvgående rundt oss. Vi gode på det vi gode på, og så må vi ha folk som gode på det keeperarbeid, vi må gå på analyse, vi må gå på spillutvikling han rundt oss, og det har vi vært så heldige å ha med Jon på keepera, så det blir et stort sammen, også på det personlige planen selvfølgelig, og det det vi kjenner mest på. Vi har jo fått inn en drivende dyktig kar I biffen til å ta plassen hans, men det jo savnet personen Jon som vi kommer til å kjenne på. Hyggelig ord. Ja, veldig. Det setter pris på, tusen takk. Ja, kommer du til sånn, Petter? Ja, absolutt. Altså, det jo det som Petter og Geir og André og Frode vi har vært gode på, da jo at vi en kameratgjeng. Altså, vi har mye moro sammen. Vi møter opp klokka 8 hver morgen og jobber med fag, men også har det veldig sosialt og bra sammen. Og det har jo gjort at klubben har vokst, at vi har hatt det gøy på jobb. Og det klart at det blir et savn. Og så får jeg håpe at man kan bidra med noe lignende dit jeg kommer. Det som gjør det kanskje også litt ekstra spesielt jo at dere har jo hatt grei progresjon. Det har jo gått veldig bra de siste årene, og det å ha vært med på noe sånt I klubben du tross alt spilte for da du var liten, og du vokste vel opp ikke mange kilometer bort I Leirsundskråningen her. Det har sikkert vært en spesiell opplevelse for deg også. Absolutt. Altså, det jo det å jobbe for en av de største bedriftene I Lillestrøm jo stort, og du blir jo målt hver eneste helg på arbeidet ditt, og det har vært en veldig sterk motivasjonsfaktor for meg, og som har gjort at jeg har lagt ned så mye tid jeg kan, både på banen og utenfor. Og vært så heldig også å jobbe med dyktige keepere, med Mats og Knut og Jørgen nå I det siste året. Og det å liksom skape noe sammen med dem, det jo det som givende, og det det som gjør at du har lyst til
komme hit hver eneste dag. Og så at du at klubben med på og på de tankene som som trenerteamet har da med å bygge ut området i andre etasje, treningsfasiliteter, banen blir god. Så, så det enormt morsomt å jobbe, og så, så det, det blir spesielt å ikke kunne være med på det. Jon har jo også hatt keeperskole her også, så har jobbet med litt både yngre spillere, eller yngre keepere her i klubben, men også fra, fra området rundt oss. Men det som sikkert blir litt ålreit da, altså du var jo aktiv keeper i mange år, mye helgejobbing, mye helgejobbing i klubbfotballen også, det å ha en litt annen syklus som Petter var innom her, hvor viktig det for, for valget ditt at det blir mer 94-jobb? Altså det klart det en del av det, for jeg tror det kunne ha vært sunt å ha pustet litt mer enn det jeg har fått gjort de siste årene, mye på grunn av covid og mye på grunn av at sesongen såpass lang, for å kunne fortsette å ha, ha driven til å liksom trykke på og utvikle, for jeg, jeg tror at mye av det som gjør at jeg kanskje blir sett på som god er engasjementet mitt, at man er på og har lyst til å drive de keeperne fremover, og det kjenner jeg at jeg begynner å bli, bli altså det krever mer, og det tror jeg kan være lurt da, å få en liten break, og så få liksom spe det ut litt over mer tid, sånn at jeg kan fortsette å utvikle meg som, som keepertrener, og så... Så det klart at det en del oppi det. Så har jo Jon da jobbet tett med Mats Hensa Kristiansen, som har tatt voldsomme steg de siste årene. Det å dyrke fram egne, ikke bare utspillere, men unge, talentfulle keepere fra vårt eget akademi, er jo selvfølgelig det beste som finnes. Det det absolutt. Og det som har vært fint å se der, er at Mats har gått fra å være en talentfull, ung keeper, til å bli en ganske voksen keeper i løpet av kort tid. Og det å stå bak der, det vet jeg Jon alt om, med motstanderfansen bak ryggen og det ene og andre, du, du er, det er ganske ensom, ensomt å stå der, og det å takle det mentalt er en viktig greie. Og da er det også sånn at Jon har mye av den erfaringen selv. Han kan dele den erfaringen med Mats. Hvis Mats lurer på noe, hvis Mats er oppe i situasjoner som føles ubehagelig eller, eller han grubler på, så har sannsynligvis Jon vært igjennom det. Og sånn sett så er det veldig ordentlig å ha sånne rollemodeller og sånne læremestere. Da. Og det har vi vært tydelige på hele veien, at vi i støtteapparatet, trenerteamet, vi er virkemidlene til gutta til å bli bedre. Det ikke omvendt, det ikke dem som virkemidlene våre for å bygge CV, det at vi skal være til for de, og der har Jon vært en veldig viktig bidragsgutter for at Mats skal føle seg trygg og sånn at han stoler på de evnene han har, som veldig bra. Så, så den mixen de mellom der har vært strålende. Med Frode Grodås som nærmeste kollega nå, da blir det det, eller? Ja, altså... Kommer du inne på kontorene der, kanskje? I mellom samlingene med kvinnelandslaget så, så vil jeg jobbe med Frode og Stinesen med å utvikle yngre keepere, utvikle keepertrenere, være med på de faglige kursene som, som er der, sånn at jeg får en hel del å gjøre der også, men det jeg ser mest fram emot er jo å være med og utvikle keeperne på landslaget. Mm. Mats Hensa Kristiansen, er det en mange spør og lurer, jeg etterlyser den allerede nå på A-landslaget, er det en fremtidig A-landslagskeeper, tror du? Absolutt, altså, men det klart altså, han må fortsette å jobbe, han må fortsette å utvikle seg. Og så tenker jeg at han ikke skal bruke så mye tid på det. Det er hyggelig at andre mener at han bør være med, men det der kommer med tida. Og så er det... Han har 10-15 år igjen, hvis han vil. Du debuterte på landslaget i en alder av 33, så han har god tid sånn sett. Det, han har god tid, det kommer jeg til å si selvfølgelig. Men det klart, altså, han har en drive i seg. Han har en drive, og det viktig at han skal være skuffet for at han ikke blir tatt ut og sånne ting. Det for så vidt bra, fordi han vil jo videre. Og den skal du jo hele tiden ha. Men det liksom det å forstå bare at, ok, har det bra med utviklingen sin, ha fokus på klubb, ha fokus på seg selv, og utvikle laget, så plutselig så dukker muligheten opp, og da tar han det. Det jo litt sånn som han har gjort og erfart. Når han gikk fra å være talent til å bli etablert, så var det jo noe lignende. Sånn at han må bare ta med seg den erfaringen han hadde i Lillestrøm her, og så kommer den. Og nå det jo et mesterskap til sommeren. Ja, så sånn sett vil vel U21 være prioriteten for Mats fram dit? Det vel ikke sånn at man begynner å dra ut spillere
uten grunn eller uten veldig god grunn. Det jeg vil jo tro at det det Smerud har tenkt da. Ja. At nå har jeg vi har de to Claesson og Mats til å ha fokus på sommeren. Ja. Og så har jo Egil Svelvik vært god keeper i Haugesund og at han får muligheten nå det ikke noe overraskende for meg det. Og så får vi se hva det blir til. Jeg synes det viktig bare at man prøver litt forskjellige. Det har vært flere som har vært inne nå og da og så, en eller annen gang så vil Mass få helt sikkert den muligheten. Mm. Hvordan blir det for deg da når Lillesund spiller neste år? Hvor ofte tar du turen hit? Nei, jeg prøver å si til Petter at det er ikke noe farvel, det er på gjensyn. Jeg kommer nok til å stikke innom her mye, og jeg tror helt sikkert landslaget kommer til å trene her en del. Nå får vi se, og da spørs vi på Petter. Vi skal si at han ikke får lov til å trene her. Han ba om telefonnummer til Johan og Terje Bannemann her forrige dagen. Det er ikke Nei, ja, men det er jo, det er kort vei, og Fiskerstrand trener jo ja. Seg opp igjen, så jeg tror vi kommer til å stikke innom ofte. We'll meet again. Vi tar et spørsmål fra Elias Hetle Hagen til slutt. Topp tre, favoritt, LSK-minner? Så ta... spiller eller så trener? Nei, all over, tenker jeg da. Ja, for jeg har en liste som spiller og en som trener. Hva vil du ha først? Spiller, så för jag såg det spørsmålet så tänkte jag nu ska jag förbereda mig lite. Så det är inte spontant, det är inte. Nej, därför tänkte jag nej, men det, som spelare så är det debuten, även om det den var jag på Hamar, inte sant? Ja, Hamar 93. Belsvik skårte 4, tappte 4-3. Grodås ble skadet, du ble kastet inn som veldig ung gutt. Så jeg setter dem som nummer 3. Og så er debuten her. Den gikk mye bedre. Husker du den da? Nei. Det var mot Molde, Johan 3-0. Og så er det nummer 1, om jeg blandet den da, men jeg husker i 95, hvor jeg kommer inn etter 20 minutter i Bergen mot Brann, hvor Frode også blir skadet, hvor vi holder 1-0 lenge til sesongen, og jeg med på å liksom holde laget inne, det husker jeg var stort, men så ender Frank Strandli opp det å score når det en 2 minutter. Så, men det var tøft, men det var en stor, stor opplevelse. Som trener så har jeg tenkt også liksom årskategori. Et nummer 3 er egentlig opprykket. For det var litt mer sånn lettelse. Om vi ikke har godt minne, så er det en lettelse for at vi har gjort jobben vår. Det var i 2020. 2021 synes jeg det å slå Rosenborg borte, det var gøy. Det gjorde at vi faktisk grep en stor hånd rundt fjerneplassen og Europa. Og så var det å vinne her i Fullsatt stadion i år mot Vålinga, 2-0. Endelig liksom at det ikke var en antiklimaks-match, men at vi trøkket den inn og vinner 2-0, og det var en stor opplevelse. Ingen dårlig topp 3-opplevelse for Knudsen der. Vi takker Jon for samarbeidet, bidraget. Vi vet jo at du en Lillestrøm-gutt, så plutselig du tilbake innenfor veggen her også. Men lykke til videre, Jon. Takk. Vi skal ta et litt senderskifte, for da kan Pål André Helland kom inn, han skal også gi seg i LSK. Han skal ikke, så vidt meg bekjent, begynne i Norges fotballforbund, men han kommer sikkert til å drive med fotball i året som kommer. Han også kjenner jeg rett, eller har du tenkt til å ta utdanning som lærer eller revisor eller noe sånt? Nei. Hvordan fikk du revisor der? For det var jeg absolutt ikke kan se for meg. Nei, ikke sant? Lærer kunne vært. Lærer, ja. Det har jeg vært vikarlærer når jeg hadde ferie et par ganger, så det... Begynner du på lærerskolen? Det gjør jeg ikke, nei. Men trenger ikke å ha utdanning for å være lærer. Vikar. I hvert fall ikke vikar, nei. Ja, HamKam, søndag 17.00. Det er siste gang i livet ditt du skal forberede deg til det som har vært livet ditt. Fotballkamp på høyest nivå. Det hender som litt rørt. Blir rørt på ja. Nei, det jeg har jo porsjonert litt sånn, du kan si, semidepresjon daglig siste måneden, egentlig det jeg bestemte meg, så... Bestemte meg da jeg sa det i går, så var det blytungt foran lagkamerater, trenere og apparater rundt laget. Og så blir det veldig emosjonelt på søndag. Så samtidig, jeg gleder jo meg vanvittig til å spille kamp. Så det blir det sikkert litt ekstra følelse rundt det. Altså, i det man går av banen den siste gang. For da det jo ferdig. Og så har jeg jo vanvittig lyst til å vinne den kampen. For det, man sier jo det at du... Du har
Du får, det kommer alltid en ny fotballkamp. Men det gjør ikke det. Så, nei, det gjør faen ikke det. Så da det får ikke rettet opp der hvis vi ikke vinner. Og det jeg har ikke lyst til å gå av som en taper i min siste kamp. Altså det betyr litt. Vi så at det var emosjonelt for Pål da han fortalte det i garderoben før treninga på onsdag, Petter. Det en lang karriere som, og begivenhetskarriere, og ikke minst en stor profil som takker for seg. Det det. Og jeg blir jo glad, ja, når jeg ser folk jeg har rørt. Når de kjenner på det, for meg betyr at det har betydd enormt mye. Det betyr også at de som sitter i garderoben her har betydd mye for Pål. Og det jo det miljøet vi fotballklubben lever av. Om du er høy eller lav, eller mørk eller lys, eller dialekt eller ikke dialekt, eller hvor du kommer fra, det betyr ingenting. For de klubbene med best samhold i en garderobe får best resultater. Så er det selvfølgelig med penger og hvilke spillere du har tilgjengelig og sånn å gjøre også. Men det at man bryr seg om hverandre, det at vi ser at det betyr så mye for Pål, at han kommer til å savne det, så er ikke det bare garderoben vår, det er vi klar over. Det er jo også det å spille fotballkamper. Men jeg synes det er sånn godt å se, da, og tenke at det er en bekreftelse på at det som Pål har opplevd i alle de årene, hvor han har vært med å dominere norsk fotball, har også vært en tur i Hødd, og spilte seg den harde veien der også, selv om det ble en cupfinale seier der også. Og sånn at jeg liker sånn, jeg liker folk som er flinke nå, fordi de har lagt ned enormt med tid på det. Og så er det samme for meg hva du er flink til, men hvis du har gått all in for noe, og blitt flink til det, så skulle det bare mangle at det ikke betyr noe den dagen du ikke får lov til å gjøre det. Det vil være det rart ellers. Vi skal ikke ta noe sånn her ditt liv-opplegg her nå, Pål, men du var jo stortalentet som flyttet fra Kyrksæterøra til Trondheim i en alder av 15-16. Men så måtte du noen omveier som Petter var innom. Ja, det egentlig fløyt veldig godt i starten da jeg kom til Rosenborg, dominert på juniornivå. Selv om jeg var ute i et halvår med en brekt fot, så var egentlig den fasen veldig fin. Jeg fikk hospitere og trene med A-laget og... Altså den første nedturen min som fotballspiller, hvorfor egentlig det her blir tatt opp på A-laget. Da var det jo Zappara, Iversen, Rade Pritsa, Roarstrand, Skjellebrev og Titti som var på tur opp og frem, og virkelig var kanskje en av de største talentene i Europa. Og så opplevde jeg at det jeg har vært best i, uansett hva jeg har vært den, det var jeg ikke hver dag. Så det brukte jeg litt tid på... Og så knekk den koden også, for jeg så jo på trening at jeg gjorde enkelte ting som de ikke var i nærheten av å få til. Så gikk man egentlig bare sånn og ventet på at ting skulle skje uten å sørge for at ting skjer selv, for du må gjøre deg fortjent. Det er jo ikke sånn at, som du vet som trener, at du bare kommer og gir en gave til en ung gutt, og her du har 10 kamper på å vise deg frem, du må gjøre deg fortjent. Og det brukte jeg et og et halvt år som jeg egentlig kastet bort på å håndtere det dårlig, og så før jeg da klart å knekke den der koden, så at jeg bare fant ut at det er greit. Da skal jeg bare sørge for at ingen fortjener mer enn meg. Så hvis jeg kan se meg selv i spillet og si det, så er det greit. Og det funker. Og det er et ordtak som heter, det viktigste er ikke hvordan du har det, men hvordan du tar det. For hvordan du har det, det er mange ting som er med og bestemmer. Men hvordan du takler det, hvordan du håndterer den settingen du havner i, det er eneste du får gjort noe med. Og det er mange som takler det dårlig, som Pål gjorde da i halvannet år, og så er det noen som takler det bra, og når han på en måte, du skjønner at ok, det er litt meg det kommer an på da, og ikke måler mot alt mulig annet, men ok, hva er det jeg får gjort med situasjonen? Da kan du komme langt uansett, og det er jo Pål et bevis på. 4 cupgull og 4 seriegull, er det riktig? 2 supercupper da. Ja, du teller de supercupene nå. Ja, du må ta det du får. Charity Shield. Ja, da, det gjør men det. Kan bli, men det kan bli et cupkull til. Ja. Det må vi ikke glemme på, for selv om han legger opp nå, så er Lillestrøm videre i cupen som fortsetter i mars mot Sogndal, 4. runde. Ja. Da bør jeg egentlig gjøre et sånn ukeslangt comeback, for alle cupfinalene jeg har startet har jeg vunnet, og så har jeg startet på benken en gang og hadde tapt det. Ja. Men setter du da det cupgullet da over eller under supercupen? Cupgull over. Startet da med cupmesterskap for Hødd. Fantastisk prestasjon. Den er ikke så mange som kommer til å gjenta antagelig med et lag fra nivå 2. Hva er det mest skuffet over at du ikke fikk ut av fotballkarrieren din? Jeg sier da...
Jeg hadde jeg er ganske sikker på at jeg hadde gullklokka på landslaget. Det var 25 kamper for måte, generasjonen min. Så mange forfall som jeg meldte samling med skade i 14, 15, 16, 17. Det var irriterende meg grønt, og det var jo perioden der det ble mye skader som sørget for at jeg ikke dro ut. Hadde en god del muligheter til å dra ut. Det var nærmere på at jeg dro både til Tyskland og England. Ja, hva var nærmest... Hva ville du mest som du ikke fikk... Var det Rosenborg som holdt deg igjen på grunn av overgangssum, var det ikke det? Ja, det har vært litt forskjellig, men Brighton så var det jo så enkelt som at det var egentlig klart. Og så i god engelsk hånd så ventet jeg til deadline det, og da rakk Rosenborg og selv Sødlund og Selnes. Det er sant igjen før, og da sa han til meg at beklager, men vi kan ikke slippe tre fra elveren. Og det har jeg jo full forståelse for at man ville jo prøve å komme seg inn i Champions League i tillegg, så det... Men det har vært relativt nærme ganske sånn heftige klubber og lønningsposer en god stund, men samtidig så jeg har ikke sånn, det var ikke noen sånn fryktelig nedtur for meg, for der jeg skjønte tidlig at det er veldig privilegert som får ha fotball som yrke, og får drive med det jeg synes er desidert artigst, så jeg hadde det veldig bra der jeg var, og så er jeg såpass trygg på at jeg klarer å ha meg et levebrød den dagen jeg er ferdig, så at jeg, spesielt på andre halvdelen av 20-årene og mot sluttet av karrieren, så var jeg mer like opptatt av at jeg skulle spille der jeg synes, der jeg var sikker på at jeg trodde det var artigst å spille fotball. Og det var derfor jeg kom til Lillestrøm, og jeg kunne kaste alle moralske, jeg kunne dratt til Saudi-Arabia for to år siden, liksom. Men jeg var helt sikker på at her var plassen der jeg trodde det kom til å være artigst for meg. Og hjelmen da, og spill da, det har slått til, selv om jeg dessverre ikke har vært tilgjengelig og spilt så mye som jeg hadde håpet, men jeg hadde nytt det uansett. Vi har fått mange spørsmål fra folk der ute til Helland, vi kan jo ta et fra Jan Ove Søgaard, som faktisk var en av de som startet supporterkulturen på 70-tallet, da faren din spilte, Petter. Helland, du en flott fyr. Ifølge trenerteamet har du, på tross av helsemessige årsaker, ikke mye spilletid, betydd mye og bidratt med mye positivt for klubben i mitt hjerte. Tilbyr klubben deg, og vil du eventuelt takke ja til en rolle i støtteapparatet? Håper du blir og ikke flytter tilbake til Barteland. Tenker også at Åsen og flere av spillerne samt klubben har et stort behov for dine tanker og syn på faser i spillet. Please stay. Vi sa det først og sist, tilbyr klubben deg, og vil du eventuelt takke ja til en rolle i støtteapparatet? Det blir veldig hypotetisk. Det har jo ikke... vi har bare snakket så vidt, og vi skal snakke om sånne ting senere. Og så det... Får vi ta når det, men sånn som det nå, så flytter vi til hjem. Eller for å si hjem, altså flytter tilbake til Trondheim. Det huset vi leder ut, og vi har egentlig en god base her i Lillestrøm, så vi trives oss, så får noe det være svar nok. Ja, for det som er fordelen til Helland, det er jo, Petter, mange spillere som, når du legger opp, du aner nesten ikke hva du skal gjøre. Overgangen er knallhard og brutal fra det som har vært livet ditt til en usikker tilværelse. Nå har jo han som deg jobb som TV-ekspert, som helt sikkert hjelper veldig godt i forhold til det å møte hverdagen. Ja, og så er det sånn at du vil aldri klare å kjenne på det kick i det adrenalin, det å skulle spille kamper og sånn, med mindre du begynner med fallskjermhopping eller stage diving eller et eller annet sånn greier. Men og det er uvant, for det jeg opplevde det uten sammenligning for øvrig, men nå har jeg gått fra å være trener til å ikke være trener. Og du er vant til liksom å være påskrudd 24-7, du er vant til at det skjer ting rundt deg, du er vant til at det er telefoner, du er vant til at noe... Og så blir det helt stille. Og den stillheten der er vanskelig. Og den stillheten som Paul kommer til å kjenne på nå, når han ikke er i en garderobe, den er spesiell. Det å ikke kunne vite hva du skal gjøre til enhver tid, er spesiell. Så, og det er noe med at en, som fotballspiller da, så legger du sånn som nå, så er du nødt til å legge alle egga i kurven. Da. Utdanning ved siden er ekstremt vanskelig, for det er hvile, søvn, trening 24-7. Det var ikke som når jeg spilte, da kunne du ta utdanning ved siden. Det kan du ikke nå lenger. De fleste prøver å få gjennom videregående, gjennom systemet vi har med Vang, og det er viktig for oss om de har noe å stå på, noen flere bein å stå på. Men så er det en alvorlig skade når du er 22, eller du er 24, eller 26, så kan det være over. Og så er det tilfellet med Paul nå som har hatt mange skader, og så er dette over før du egentlig har lyst til at det skal være over, og så er det da, ok, hva er neste karriereplan? Den er vrien.
Og derfor tror jeg det viktig at, og der man flinkere i Norge enn andre land på at det en spillerorganisasjon som, som snakker med folk. Ikke sant? Jeg har jo vært borte i spillere som ikke klarer å betale regningen sin selv engang. Ikke sant? Så plutselig så sitter de med meg og så hoper det seg opp i postklassa, for de klarer ikke å betale regningene sine. Fordi man er vant til at alle andre rundt har gjort alt hele veien. Så for Pauls en del nå, så er det å takle den overgangen til et, kan vi kalle det vanlig liv. Og der igjen, hvordan er det du takler det da? For det, karrieren er slutt, det får man ikke gjort noe med, men man kan ha det ekstremt fint de neste 50 årene for det. Men det blir på en annen måte, og hvis man blir gående og sammenligner det med hvordan det var å være spiller, så er man nesten nødt til å tape. Hvis jeg skal sammenligne det å være trener med å være spiller, jeg har ikke sjans. Sånn sett så har jo Paul vært i gamet så lenge nå, og har opparbeidet seg et navn, vært flink når han har vært på TV i tillegg, så at han skal fikse det, det er oppvist om. Ja, hvordan blir overgangen? Nei, det blir blytungt og kjedelig. Du pensjonerer jo på en måte barnet, da. Det er jo det... Jeg er jo tobarnsfar, men jeg blir en unge der liksom går over den der hvite streken og er i garderoben, så da er vi på en måte relativt likestilt om du er 17 år eller om du er 32, som i mitt tilfelle. Og så er fordelen med å være fotballspiller, da, eller drive med hockey eller håndball, for den gjelder at har du en skikkelig dårlig dag, så hjelper litt om du sparker ned noen på en trening, liksom. Og det, jeg kan ikke nå gå på butikken og så bare klappe ned noen i køa fordi at jeg har en litt dårlig dag, at jeg bare trenger å få ut litt frustrasjon. Men det er det savne mot den hverdagen. Også den lille sprøyta hver helg, det er vanskelig å forklare. Den rusen du får, det kikker det når det er et fullsatt stadion, du skal ut og... Om det er 10 eller 20.000 som bare, så hvis du skårer og så sier de navnet ditt etter spikeren, liksom, det er et helt sjukt kick, og det får man ikke erstattet. Så får man eventuelt sats at de står igjen med en banker i bånd, og det er liggende bra betaling på V75-en. Det kan være bra kick det også. Så. Ja, det... Jeg vant masse penger den lille julaften, jeg skulle sett. Men jeg løp rundt på Gulskogen kjøpesenter som en idiot og jublet minst like mye som da du... For det er 3-cup-finalen. Jan Gjestdal Ransve spør til Helland, vil du anbefale LSK til andre spillere, skråstrekk trøndere, og hvorfor, hva gjør LSK unik, eller til en unik klubb, sånn som du ser det? Jeg synes jo det er en veldig kul klubb, da. Tradisjonsrik klubb, veldig engasjement rundt klubben. Fantastisk supportergjeng som er veldig dedikert og engasjert, og det betyr noe. Det skal bety noe å vinne, og det skal svile litt å tape, og det er bare det at det er betydningsfullt. Jeg synes at jeg hater empati. Nei, empati, sier jeg. Apati. Empati er helt ordentlig. Ja, det liker jeg. Det er veldig, veldig fint. Apati, men altså at folk ikke bryr seg likegyldighet, da, det er så sjanseløst. Det bobler inn hjemme. Men det engasjementet som er rundt klubben, og det miljøet nå i garderoben, så jeg har jo anbefalt spillere som klubben har pratet med, som har kontaktet meg om det er interessant, så har jeg vært veldig positiv på innsalg, og at mange av de tidligere lagkammeratene mine, som kanskje har vært litt i limbo, har jo spurt og bedt meg foreslå dem, for at de synes det virker veldig kult å komme hit, og det er jo et veldig klapp på skuldra til Lillestrøm. De stegene som har blitt tatt de siste årene, fra at man rykket ned i Obos og har... hadde fokus på å overleve før det, så har det nå vært fokus på å bygge klubb og bli et topplag. Og det den tydeligheten og den gjenkjenneligheten som har vært på oss de siste to årene gjør at folk har lyst til å ta del i, ja, og det anbefales. Også noen konspirasjonsteorier her, hvis det er lov til å si det. Det er flere som lurer på om du er som Kjetil skriver, er det tilfeldig at Helland gir seg samtidig som norsk toppfotball blir ødelagt av VAR? Det er flere som du tror det hadde sluttet på grunn av at VAR kommer inn. Ja, det er jo mulig. Jeg har jo en del sånn kjivtriks i hjermet, så det er mulig at jeg har blitt fanget på et par situasjoner der jeg kan inn. Så, er du tilhenger av VAR? Nei, det er det spørsmålet du bruker. Det er sånn som det er brukt i Danmark, så synes jeg er ok. Italia ser ja, så, men du kan ikke ta for lang tid at det snyter publikum for mye entusiasme og glede, den der spontaniteten, og så kan det ikke at det spiser opp spillet, sånn at du mister rett og slett tid på banen, effektiv spilletid. Det er veldig viktig, så det må bare være
kjapp nok med teknologien til at man klarer å få et svar relativt fort, så det ikke blir dryk fem minutter på at noen skal ved å se på offscreen-skjermen og sånne ting. Så man må utbedre det veldig mye mer før jeg ordentlig får. Stian Tønnesen til Paul, hva ditt beste minne på banen, og hva ditt beste minne utenfor banen I løpet av tiden I LSK? Og beste minne på banen, det... det ja, det får være... Da Gjermund skåret til 2-0, da var jeg ikke nok på godt av det, men da Gjermund skåret 2-0 hjemme mot Rosenborg, vi vinner kampen. Det var større å se Gjermund skåret 2-0 enn du selv gjorde 1-0? Ja, jeg skårer jo litt oftere enn Gjermund, som regel utenfor å spille det. Men da, vi, greia for, da visste jeg at vi vann kampen. Ja. Da jeg skåret så var det såpass lenge igjen at du kan jo rote bort. Vi visste at vi vant, og hvor mye det betydde for meg og han. Og så ikke bare det, men jeg så hvor mye det betydde for alle som var på stadion. Og det varmet skikkelig, så... Utenfor så det, jeg vil si hverdagen, det, uten å ta noen sånn konkrete enkelthendelser, så det hver dag å gå inn I garderoben, alle får lov til å være seg selv. Det veldig takhøyde, man har en fin tone med hverandre, man har en litt sånn tullet tone der man kan ta hverandre hvis noen kommer litt skjevt kledd, sier litt feil og sånne ting, og det tror jeg veldig sunt, så jeg tror de aller, nei, alle føler seg veldig trygg I garderoben, og det jo trenerne har vært med og skapt det miljøet, og så vi spillere dyrket det såpass, at det veldig positivt. Hva vil dere trenere si til Paul når han takker av? Eller hva kan du si her nå? Hva vil du savne mest med Helland? Alle veier jo selvfølgelig klar, og at det ble ikke så mye spillet som jeg håper, men for en herlig fyr og en bidragsutter ja, og Geir har jo vært veldig tydelig på at vi må ha forskjellige typer og forskjellige kvalifikasjoner, og det gjelder både I en garderobe, like mye som ute på banen. Vi hadde en veldig uerfaren gjeng når vi tok over og når vi rykket opp. Så det første året, ja, fjoråret, så var det en veldig uerfaren gjeng. Det var ganske mange unge spillere. Så vi visste at da trenger vi noen som har erfaring, og som har ballast, som har god fotballforståelse, sånn at de på en måte kan være vår forlenget arm I en garderobe. Og det har både Paul og Gjermund vært. Vi kan diskutere fotball med dem. De har sterke meninger, som de fleste trøndere har, om hvordan fotball skal spilles. Og så har vi skyggeboksa litt, og så har vi kommet frem til gode løsninger på hvordan vi mener det best. Og da har de vært flinke til å selge inn det I spillegruppa. Selv om vi ikke har vært enige om alt, så det sånn at når vi har blitt enige om en ting, så kjører vi. Og du har lyst til å si noe, Paul? Ja, jeg tenkte tilbake på Marbella. Da du sa at, faen, nå får dere ståkuk. Nå skal dere få lov til å spille 4-3. Ja. Sa ikke mer til. Som lett å glede. Det noe med trønder og 4-3. Ja. Nei, så det bidraget som Paul har hatt der har vært veldig bra. Enormt. Så skulle vi gjerne selvfølgelig ha hatt mer på banen. Da, du så jo så bra ut I vinter altså, det ja, var kjempegod og så det litt sånn det som Paul har vært heldig med da, med Geir og meg det at han har to trenere som har vært enda mer skala enn han gjennom oppveksten så vi vet hva du går igjennom så vi har I hvert fall latt Paul få være I fred og vi har prøvd å støtte den når det har vært behov for det men vi vet selv at få spørsmål hele tiden om hvordan det går og hvordan det og sånne ting det ganske slitsomt når du stadigvæk skadet Så Paul har fått lov til å være seg selv, kjøre sitt opplegg og for å komme tilbake igjen. Og så det selvfølgelig vondt for oss også når vi ser at nå ligner Paul på det vi hadde håpet på, og så kommer en skade igjen. Så ja, det frustrerende. Innhoppe mot Hamkam, hvor du banens beste spiller, og så skårer du et av årets mål her ute mot Jerv. Og liksom, da følte vel du også at du var I ferd med å komme tilbake til det nivå du har lengtet etter? Sånn som jeg følte meg mot slutten av preseason I vår, så var jeg sikker på at så lenge jeg unngikk skada, så kom jeg til å være I landslagsdiskusjon. For da begynte jeg å virkelig dra kjensel på ting, og alt var så lett. Altså, det ting som egentlig vanskelig I fotballen, som mine spisskompetanser, det falt veldig naturlig med tyngdeforskyvninger. Passer folk, sånn... touch og alt det der, men så kom jo det skadene, jeg merket at for hver gang så tok det, man har satt mer og mer tilbake. Det jo sånn som nå, så det jo, har jeg vært skadefri 2,5 måneder, og det første siste
par ukene at jeg føler at jeg har vært på et sånn absolutt minste krav der at jeg kan bidra, de kan bruke meg i kamp da, for å si det sånn. Og da går det fryktelig mye tid. Da er ikke bare skadet, for før var det jo sånn at jeg var skadet greit, rakk ei trening for kamp, så kunne jeg gå ut og spille tid på børsen. Det er ikke lenger liksom, du trenger mye lengre tid, og det er vel mye av grunnen til at jeg endte om å ta en avgjørelse. Men det ikke helt slutt enda, for det kamp her på søndag, årets siste kamp. Jeg skulle ikke forundre meg om vi får se Helland ut på banen, eller? Nei, han jo en av de få vi har klare nå, for helt ærlig. Vi hadde en opptelling her nå, det var vel 14 utespillere som var klare på trening i dag. Og Helland heldigvis en av de. Så. Tenk det da. Hæ? Du har så mye skade av suspensjoner, så klarer jeg faen meg. Jeg var det, så, mulig, vi må forlenge avtalen litt her. Ja. Nei, vi har ikke bestemt noen lag enda, men det skal mye til for at ikke man får se Helland på søndag. Ja. Så jeg oppfordrer folk til å komme og så hylle den, og så gi både, ikke minst spillerne her også, resten av troppen, som har gjort en fantastisk sesong. Ja, og vi er ferdig med å passere 100 000 tilskuere for første gang siden 2009 på Åråsen i løpet av sesong, så det er jo brukbart det da. Ja, det er veldig bra. Ja, bedre enn siden 2009. Ja, det er det beste da. Ja, og det har betydd mye for oss. Og du spurte Jon her i sted, liksom, hva er det du sitter med av høydepunkter for de 4-5 årene han hadde hatt her? Og klart, den der tripperen vi hadde med fullsatt hus her, og seier mot Sarpsborg, Rosenborg, Vålinga, da kjenner du at du lever. Og så tenker jeg at vi må dyrke litt vi må huske de minnene der da, for det er fort gjort nå at vi tenker på at vi rotet det bort mot Odd her, vi var tomme for luft mot Ålesund, og så blir det en sånn der negativ greie på det som egentlig har vært en sesong med mange enormt gode opplevelser. Hadde vi snudd på sesongen, så hadde det vært fullstendig eufori nå. Ja, det hadde det vært, men jeg vil jo foretrekke å starte bra da, i stedet for å avslutte bra, for da lever underveis, og det er opplevelser du lever av, og så er det at hvis du spør Kristiansund da, ja, de har spilt bedre på slutten dem, men de startet så dårlig at det har fått konsekvenser for resten av sesongen. Så for oss så var det viktig å komme godt i gang, så jeg hadde aldri byttet bort det, men selvfølgelig, det blir litt sånn tungt når vi går på de to smellene som vi gjør nå, men vi må ikke glemme at vi var veldig gode mot Haugesund, vi var veldig gode mot Viking, vi var veldig gode mot Molde, vi var gode mot Bodø-Glimt, men det rakna når vi heiv folk fremover de siste 3 minuttene. Så man må ikke bli historieløs da. Men det er klart, det å få avslutte sesongen, avslutte karrieren til Paul med en seier, det er det vi drømmer om nå, og det er den eneste drømmen vi har igjen denne sesongen. Kommer det mange du kjenner? Ja, følger du hva du sier? Ja, jeg tenkte å følge opp med at altså, hvis man skal se positivt på, i den grad man finner det, de siste resultatene, er jo at vi har avgitt poeng i kamper vi presumptivt skal være favoritt i. Og det er jo det som er neste steget, tenker jeg, for oss som lag. Da. Og da er det jo kjapt regnet 10-12 poeng. Og så med, hvis vi klarer å ta det ekstra steget de neste par årene, så er det 10-12 poeng ekstra, da ligger du like over 60 poeng. Og da ligger du og snikter, at du sniffer veldig hardt på seriegull. Og det er ikke lenger unna. Og så er det egentlig veldig fint å ha noe å strekke seg etter. Mm. Blir det mye slekt og venner her på søndag? Ja, får se. Jeg tror det kommer noen nedover. Ja. Pappa sa i hvert fall at han så i min første kamp, så han må se den siste. Mm. Han mente jo at faen, 32, det er jo i overkant tidlig. Selv om han skjønte. Mamma var litt mer at hun var livredd for at hun skulle bli fotballinvalid. Så det må hun slappe litt av. Liksom. Men du føler deg en rett avgjørelse? Etter at du tok avgjørelsen følelsesmessig, ja, greier, jeg sitter igjen med at jeg tror det er riktig. Du kan jo aldri vite, men jeg tror. Ja. Det er egentlig typen som tror så voldsomt, men får du gjøre det her. Ja. Vi takker i hvert fall for at du har vært, eller LSK har vært en del av Pauls sitt fotballliv de to siste årene, og at han blir boende i byen. Skulle ikke forundre meg om han involveres i klubben på et eller annet nivå etter hvert også, men nå skal han først og fremst få lov til å spille siste matchen, og skal du få hvile litt, for du skal bli ikke med på treningene utover i november nå, regner jeg med. Jo, jeg blir med til. Jeg har jo kontrakt utover. Så da skal jeg være med og trene litt, da. Ja, det er sånn at de som har kontrakt som går ut,
De får lov selvfølgelig lov til å være med, men de får også velge om de skal være med resten av øktene, eller om de vil ta en litt lengre ferie. Så det, jeg regner med at Paul er så giret på å spille fotball nå når han endelig er i slag igjen, at han blir med. Ja, jeg lever jo ungene i barnehagen, så hva skal jeg finne på etter? Nei, det er jo, jeg synes jo fortsatt det er dessert artig å spille fotball, så... Jeg skal jo til pappa på en onsdag, kan jeg slenge meg på? Da skal du pappa på armen igjen. Hvem skal gjøre jobben? Hvem skal gjøre jobben? Du har jo jobb som står igjen der borte, det som du må gjøre. Du kan ikke være med å spille det. Neida, men vi håper hvertfall mange tar turen da, på onsdag, for, nei, på søndag, for å takke laget for en ny god sesong, fjerdeplass igjen, og ikke minst også at Helland får opplevd og oppfylt sitt siste ønske, og avslutte som en vinner, men jeg gjentar, han kan bli cupmester i 2022. Finalen spilles ut på vårparten i 2023, vi skal først til Sogndal da, og et par hinder til på veien, men... Det er muligheter fortsatt. Vi takker for følge gjennom årets Fugla ekstra sesong. Takk til Ivar Hoff, takk til Petter Myhre som fast innslag, og takk til folk som Helland som har stilt opp når vi har bedt om det. God jul, godt nyttår, og ses på søndag. Hei.